Ok, så vi er tilbake på The Hive. Vi er tilbake med en ny video. Mitt navn er Fredrik, og i dag skal vi ta og spille Bed Wars inne på The Hive. Og det føles ekstremt rart ut å se ut og spille det på The Hive, for at jeg bruker alltid å spille på PvP og selv om HD eller Hypixel eller whatsoever. Men vi skal ta og kjøre i gang med New Game Bed Wars på The Hive i dag. Så vi klikker på der, og så kommer vi inn til gamet her nå. Å fy flate, jeg er veldig flink til å bygge i alle fall, det skal jeg virkelig ha. Ok, så er jeg veldig spent på å se på hvordan det her egentlig går. Jeg er ikke sikker på om det her er vanlig Bed Wars, eller om det er annerledes Bed Wars som Hypixel har, eller om det er vanlig i det hele tatt. I alle fall, jeg er superspent og supergira på å se og i alle fall hvordan den Bed Warsen her i alle fall er. Så da skal vi bare kjøre på. Welcome to Bed Wars. Her var ingen tista, her var ingen tista. Her vi Iron. Her starter det, og det åpner ikke før om... Ok, fight protection bed, destroy others. Ok, upgrades, items. Ok, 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 ok. Spennende, spennende, spennende. Her har vi da sengen vår. Hvorfor er den egentlig ut? Hvorfor er egentlig den helt ut? Det er jo superhet da, egentlig da. Vi har Alpha Iron som er nummer 1. Ikke noe mer spennende enn det. Her har vi upgrade, så det kan vi ta og team upgrade. Så vi tar Island Defend upgrade. I alle dag. Dette var jo egentlig så smart da. You already own this, level 2. Ok, så vi kan ta og levele opp denne Iron greia. Det skal vi i alle fall ta og gjøre. Sånn. Og så vel 3 da, over 10. Og da går den fortere da. Gjør den ikke det? Den går sikkert mye fortere. 6, kanskje. Eller om det er... går bedre. Det sto sikkert litt innom siste, eller det står i alle fall en liten tekst på hvordan det hadde seg til. 3, og så 4, det er det siste nå, og så 5. Nydelig, og da kan vi ta opp den her til nummer 3 igjen. Nå skal vi ta og lese. Leverage Iron, 10, ok, Iron Smoner, ok, den er levelet opp. Det er fullt. Og så har vi Iron Smoner Armor, selvfølgelig, og så har vi våpen. Iron, Gold, Emerald. Ok, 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 men det blir jo kjempespennende å se i alle fall se på hvordan det her kommer til å gå. Vi i alle fall magneta, vi har da senga vår, den er da opp. Vi skal i alle fall ikke tape, det er jeg veldig spennende på. 10 iron, og det var egentlig alt det vi kunne kjøpe. Men vi må jo få gold, hvor får vi gold fra da? 20 iron, alt der koster gold, gold, iron. Mesteparten her koster jo i alle fall bare iron, eller bare gull, med andre ord. Så kanskje det er midten der vi får tak i. Ok, da skal jeg i hvert fall prøve å komme over til det enemy team. Skal jeg se om jeg får i hvert fall tatt ut fienden som er over her. Det tror jeg skal gå ganske greit, mindre det skjer et eller annet. Han er vel ikke så mye fokusert på meg, så derfor tar jeg bare senga. Akkurat som den der, yay, takk for minutt. Kjempebra, og så dreper vi spilleren. Yes, det da. Det er jo for så vidt ganske greit. Her også ser det ut som jeg prøver å komme seg over. Jeg skal prøve å komme over til han, ja. Takk, Sopis. Ha bra. Vi snakkes. Oi, var det en hacker eller var det en spektator? Ja, vet ikke. Skal vi se. Sånn, tar vi senga, og så hvor var det spilleren? Der ble den av. Kom igjen nå, tar vi den ut. Kjempebra, da har vi også tatt ut Aqua. Som jeg tror kanskje hadde en liten stor sjanse på å klare det. Men nå må vi bare komme oss tilbake. For det her er ikke trygt i det hele tatt. Vi kan ikke gå og hjelpe å ta alle senga sånn som jeg har gjort akkurat nå. Det går ikke. Nope. Ikke i det hele tatt. Så må vi ta og lage en liten sånn, hva skal jeg si, liten slatt eller et eller annet bort hit. Der, og ja, jo, det går jo for så vidt ganske greit. Game-moden, jeg vil ikke si at det var sånn superartig, men det var jo spennende. Det må jeg virkelig ta og si. Veldig uvant til det jeg er vant til, selvfølgelig. Jeg er jo overhodet ikke vant til en game-mode som går det her. Det er første gangen jeg prøver også Bed Wars på. Men spennende, jeg lærer veldig, veldig raskt i alle fall. Og i alle mine dager, en jævla blokk på toppen. Ok, alright. Superspennende. Team upgrades. By one speed, da har vi kroate. Island. 30 emerald for 5.30. Og så ingenting mer her. Traps. Vi har ingenting på traps. Blocks. Svave. Ja, litt forskjellig. Så jeg skal i hvert fall ta også blokken igjen. Og så skal ikke andre klare å komme seg over. Jeg må kanskje da legge fra meg egentlig alle dere ironene, så jeg ikke bare waste det vekk. Men jeg skal komme i alle fall til midten. Og her får jeg 9 Diamond Smoner. 9 Diamond. Eller 10 kødda. Så hva er det egentlig vi kan ta og kjøpe for den, tror jeg? For 10
diamanter. Det tror jeg er egentlig ganske masse, men vi skal ta og kjøpe oss et sverd til, sånn at vi er sikre på at vi ikke døver eller at det skjer et eller annet. Ok, skal vi se, baby. Hva kan du gi meg? Du kan gi meg diamond chest plate. Det kan du ikke. Du kan ikke gi meg noe som helst egentlig, du. Det kan du ikke. Den kan man 20, 10. Hvor finner jeg gullene, da? Søren nå. 5 diamanter, 15. Ja, men søren. Hva kan jeg ta på upgrades, da? 5 emeralds, 1 diamond. Men jeg skjønner jo ikke på hvor jeg finner dette her fantastiske, det som kalles gull. Det er ikke noe gull her. Jeg finner ikke gull. Jeg finner ikke. Rett og slett. Blue har blitt eliminatet. Ok, det er forståelig. Vi har jo egentlig ikke noe bra armor i det hele tatt. Men er det midten vi finner gull, eller? Det virker jo egentlig ganske usannsynlig at vi finner det der, men det... Ja, ok, det kan jo være. Vi kan jo få sjekke. Men nå skal vi ta og se. Her har vi i hvert fall en liten luring. Her har vi emerald. Ja, det har vi. Har vi en emerald til, eller har vi... Hva er det her da? The specialist har vi i midten her. Hvor vi... Oh, hvor vi kan ta og finne en del andre ting. Og han ser ut som i hvert fall var etter meg. Har noe bra armor da. Tror ikke det er sånn som han ikke hadde armor i det hele tatt. Oh, nei, da springer vi. Oh, det er han. Ja, hvordan er han? Han er av diamantsværen, han har ikke det. Han lyger ned av diamantsværen. Og så er det to stykker også! Kjent to stykker! Nå stikker jeg. Han fyren her kunne han! Skikkelig! Åhåhåhå! Han her kunne, vet du. Oh, god damn, boy. Jeg er hjem. Men hvor finner du fantastiske gull, da? Kan jo ikke være så vanskelig å finne gull. Hallo, i luken. Kan du bytte på? Magneter? Iron, gold, nå får jeg gull. Ah, du må kjøpe opp. Ok, så du må kjøpe det, altså. Aha, så du må kjøpe det. Da i alle fall tror jeg det er litt annet mening. For nå har jeg det meste, i alle fall av det her. 50 øvninger, så tar jeg i alle fall kjøpe meg. Det boostes jo, det kommer jo så utrolig mye her. Hvor mye skal du ha for den her da? 5 emeralds, det er ikke noe mye, det lever du. 5 emeralds for deg, det er ikke noe mye. 50 gold, det var jo ganske mye da. 5 emeralds, så det er emeralds som er nøkkerne altså. Men ok, det er faktisk en utrolig spennende game mode. De skal til å... Skal være særlig å si det. Det er en utrolig spennende game mode. Nå skal jeg prøve å komme meg inn til midten igjen. Skal vi se om jeg kommer tilbake. Bare irriterende med den lille tingen under her. Men, hallo alle sammen, hallo, jeg vil bare si det at jeg ikke skal ta noen, jeg skal bare ta og få alt sammen. Emeraldsmoner, det gainer jo også, ja faktisk. Ja, ja, yes, yes. Jeg fikk bedre ting. Oh, det kan jo være at vi blir ganske open til slutt også. Det kan være at vi har fått en god sjanse på å vinne det første game i Bed Wars på The Hive. Nei, jo, kanskje. Jeg vet ikke, jeg er litt nervøs egentlig. For å være helt ærlig, jeg er litt nervøs. 50 diamonds, ja. Det har vi så absolutt ikke. Men hva må vi ha for hjem da? 50 golden nuts. Det har vi. Så absolutt. Det tar vi bare å kjøpe med en eneste gang. Vi har jo faktisk ganske masse. Vi har orange wool også. Jeg vil heller bruke det enn andre greier. Hva vi kan ta og oppgradere her nå? Det var jo her. 5 emeralds. Og 5 diamanter. Det har jeg også. Ja da. Ja da. Dette går jo bra. Og 10 diamanter, det har jeg også. Og da har jeg oppgradert absolutt alt sammen til det beste. Og nå har jeg det ganske bra. Hvem vi må ta ut nå, det er jeg litt usikker på. Men vi får se, Der er det alle for en. Han tror jeg har en sjanse for å klare å ta ut. Skal vi se, jeg får sikkert absolutt alt av de tingene han sover, du. Ah, nesten. Skal vi se om han vil fighta. Det vinner sikkert. Han vil sikkert fighta også. Han har flammepillene, vet du. Han har flammepillene. Å, fy flate. Han har flammepillene sånn, han. Nei, det her var skummelt, da. Det her var superskummelt. Jeg er jo så dårlig. Jeg får ikke til å slå noen gang, vet du. Du der! Nei. Han kan ikke slå meg der, da. Vær litt fair. Hallo, Hive, hva skjer? Vær bitter i denne fair da. Hallo, det der er ikke fair. Det der gikk jo steindålig. Det der gikk så dårlig, det der, at det var ikke lov, eller? 500 har jeg ikke, 50 måneder har jeg. Jeg må bare kjøpe meg det jeg har råd til, for nå... Åja, ok, jeg får tilbake alt kremet mitt, da. Ok, ja, men da trenger jeg jo ikke panikk, da.
Det er jo sverdet jeg mistet. Jeg var så sikker på at det kommer til å gå så dårlig nå. Men hvis du prøver å ta og skru av shaders da, det skal egentlig ikke ha noe å si siden jeg er på 1.8, så da skal det egentlig ikke ha noe å si. Nå ble det veldig valuant for meg, men vi tar i alle fall å prøve. Det kan være at det går til å gå litt enn bedre, spesielt når jeg recorder. Og så kommer vi oss over, og så skal vi ta den ut. Han skal ikke få lov til å vinne deg, altså. Han skal ikke få lov til det, bare å... Nei, han skal ikke få lov. Jeg er mye bedre enn det der, altså. Nå får du bare prøve å komme deg ut igjen. Han hadde flere mann, faktisk. Han hadde på... Fantastiske bua si. Der, sånn, nå fikk jeg et slag på han. To slag. Han har flame på alt, han. Åh, så irriterende. Så utrolig irriterende. Kom igjen nå. Ah! Han får oss der også, han får oss der, for han har flame, og flame er ekstremt irriterende. Jeg skulle ønske jeg kunne ha slått han der, egentlig. Det skulle jeg. Ok. Ok. Sånn, så mange TNT traps som jeg bare får til. Rett og slett. Og dem må jeg egentlig bare prøve å blende inn. Det er det som jeg må prøve på. Sånn, og kjøpe jeg så mange vlogblocks jeg på en måte får til. Så da har jeg plasset ut masse TNT-traps. Og da vet jeg ikke hva jeg gjør hvis jeg går selv hjem. Jeg vet ikke om jeg kan gå i trappen selv egentlig. Men jeg tror i alle fall at jeg har gjort det mesteparten nå for å gjøre det best mulig. Sånn at jeg kan komme meg i alle fall litt lengre. For han demon der, han tror jeg har det ganske bra. Jeg skal prøve å finne på hva han får med flame egentlig. Nå tar han sikkert ut basen min da. Nå sikkert når han ser at jeg drar fra han. Han har enchant da. Ok. Litt mer så mer kunnskap enn det her har noe med. Eller ikke om meg, men serve the hive. Der var han, vet du. Hallo, kompis. Halla. Ok, jeg ser at jeg har ikke en nubbesjanse mot han her. Ikke i det hele tatt. Har ikke en nubbesjanse. Har ikke en sjanse i det hele tatt. Åh, 5,2 Reminding Hearts, han hadde ikke så masse altså, men det er det en chanting hans altså som tar overtak. Er det, og det er den som er veldig, veldig vanskelig. Jeg skal ta og sjekke ut dere her med en chanting selv nå, for det er han som egentlig har midten. Men en gang jeg kommer til å få noen enchantments, så kommer han til egentlig ikke å slite akkurat, men kommer kanskje til å... Det var magneta, det var meg, vet jeg. Det var meg. Ok, destroyed. Min seng selv, men det skjedde jo ingenting med senga mi da. Gjorde det ikke. Så det er jo ganske greit også. Jeg kan jo prøve meg. Det er ikke noe vits, vet du. Det er ikke noe vits. Enchanter, hva gir du meg egentlig? Og det er jo ingenting. Du betaler jo ingen verste ting for enchanter minnes heller. Ok, den er jo veldig greit da. Den er jo forstått veldig greit også. Oi, der kommer han etter meg. Hva gjør jeg ikke sånn her? Han kommer bare etter meg her nå. Det gjør han. Så absolutt. Han dreit denne personen, så gikk han rett etter meg. Rett etter meg gjorde det faktisk. Ok, spennende. Her var det jo masse greier også, som hjelper meg, så synes jeg ganske greit, vil jeg si. Her var det masse blokk som jeg kan ta og bruke, og som man bare kaster fra seg. Det var jo egentlig... Oi! What? Hæ? Hæ? Hallo? Hva skjer? Der da, der stoppet jeg. I alle dager. Han her er skikkelig på meg der. Det er helt sykt. Hvor er jeg? Hvilken farge er han da? Han er grå, han ikke, ja. Han er grå. Og grå der. Og du har tatt med Diamond Pickaxe for å komme oss over den. Må jeg gjøre noe smart nå? Veldig usikker. Men jeg får i hvert fall ta oss og prøve. Jeg føler jeg har en spectator som spectater meg. Som hjelper den andre her nå. For jeg vet at det er en person på meg. Det skjer noe med meg.
Han er på meg. 12 minutes into sudden death. Åja, det er såpass, ja. Sudden death, ja. Det var jo skikkelig, va. Ok, så det som jeg har tatt og gjort akkurat nå, det er å samle opp absolutt alt av ressurser som jeg kunne ha med. Så jeg har kjøpt meg en seriøst dritmasse instum, bare fordi at jeg er jævlig kul og kan liksom alt det der. Det er overhovedet ikke sant, men jeg bare fikk panikk og bare klikket dritmasse, så fikk jeg alt det tullet her. Så, det vi skal ta og gjøre nå, det er at han ene fyren her, han renner noe selvfølgelig i midten, og det er jo veldig, veldig farlig. Så han har jo liksom hele midten nå, vet du, så det er veldig, veldig vanskelig for meg å klare å ta han ut når han er så oppe som han er. Nå må jeg ta og skru opp faktisk, nå må jeg faktisk ta og skru opp brightness min nå. Skal ta oss gjort det. Sånn, for at taktikken min nå er jo egentlig at vi skal prøve å komme oss over til basen og så ta den ut. Det er egentlig så å si ene strategien min. Men det er så å si veldig vanskelig på å få dette. På grunn av at han her er jo i midten hele tiden, og han har jo helt fremragende med bra støff da. For å si det sånn. Så jeg prøver nå å bygge meg over til basen, yes. Egentlig, det er det jeg gjør. Så om det kommer seg ut til å bli suksess, det er jeg egentlig ikke sikker på. Men vi får se. Vi må jo ta den ut på et eller annet tidspunkt også. Men jeg ønsker bare å komme inn til midten og prøve å få den ut da. Så skal vi se her nå. Jeg vet ikke om han får egentlig øye på meg eller det. Men liksom. Ja, jo. Her er det en ting også. Men har han et eller annet som gir han muligheten til liksom på en måte. Hva skal jeg si? Har han egentlig på en måte muligheten til å. Hva er egentlig den tingen over der? For å si sånn, han har garantert spilt det her mye mer enn meg. Det jeg ser jo med en eneste gang. Det er tydelig. Det er utrolig tydelig også. Men det er det da, vet du. Selvfølgelig. Så vi skal prøve å ta med det. Tar den et eller annet for å klare det? Eller liksom, jeg skjønner jo ikke, altså. Ja, jo. Vi får bare ta privat chat, egentlig få den ut. Au. Han får meg til det verste, det er ille egentlig, at han får dette. Helt sykt, det er bare på grunn av flaming og sånn der, ass. Sitt der. Det er så. Det går ikke, det går ikke. At jeg, nei, det går ikke, det går ikke. Alright, men da tar jeg avslutte videoen etter denne videoen her. Bedwars på The Hive. Ja, greit. Det handler jo egentlig om å komme seg inn i hele systemet. Det er jo første game min. Jeg vant dessverre ikke den. I stedet for så blir jeg da wrecket av en fyr som da har masse en chance. Så da håper jeg virkelig at dere at det går fint. Og at dere får se Nordavind prøve noe helt nytt og nesten min. Men blir wrecket av noen som enchante og hele pakka der. Så yes, jeg håper i alle fall du likte videoen. Hvis du tok oss og gjorde det, så får du ta og smekke den der store, fete tommel opp igjen. Ta gjerne og gjør den, så det er veldig, veldig stor pris på. Så gjerne og kommenter, og så får du ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det heller. Hvis du selvfølgelig har lyst, hvis du vil det. Så får du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i alle fall i morgen med en ny video, ok? Shalavais.